Da Elisabeth var i sjette måned, ble engelen Gabriel sendt fra jul til en by i Galilea som het Nazaret, til en jomfru som var lovet bort til Josef, en mann av Davids ett. Jomfruens navn var Maria. Engelen kom inn til henne og sa, «Vær hilset, du som har fått nåde. Herren er med deg.» Josef dro da fra byen Nazaret i Galilea opp til Judea, til Davids by Betlehem, siden han var av Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria sin trolovede, som ventet barn. På den tiden Herodes var konge, kom noen vismenn fra østen til Jerusalem og spurte: «Hvor er jødenes konge som nå er født? Vi har sett hans stjerne gå, og vi er kommet for å hylle ham.» Da kalte Herodes vismennene til seg i all stillhet og spurte dem nøye ut om tiden da stjernen hadde vist seg. Så sendte han dem til Betlehem og sa: «Dra av sted og forhør dere nøye om barnet. Og når dere har funnet det, så meld fra til meg, for at også jeg kan komme og hylle det.» Og da de hadde hørt kongens ord, dro de av sted. Og se, stjernen som de hadde sett gå opp, gikk foran dem inntil de ble stående over stedet der barnet var. Og da de så stjernen, ble de fylt av jublende glede.